Hei, jeg kan få en svart kaffe av deg, ja. Ja, trenger litt mer informasjon fra deg. Hva slags type bønne hadde du sett for deg? Denne her lukter litt jernmalm. En full snifferunde. Det koster litt ekstra, men jeg tror du burde investere i det. Jeg foretrekker den 150 år gamle kverna fra Austbygde i Rævland. Det blir et par mynter ekstra. Her får du et relativt veldig god munnfølelse. Ja, ikke sant? Hvordan vil du ha den brygget? Kjemiks, kanskje? Det koster et par sjekel ekstra og kan ta litt tid, men det smaker jo ikke æsj. Er du interessert i fermenterte bønner? Altså, det er jo en forrottnelsesprosess, da, så det smaker jo ikke helt sånn Santa Maria. Hvis du skal sitte brorparten av livet ditt til Kness i Firuru-elven, så har du lyst til å få litt grann tilbake, ikke sant? Så ja, det blir litt dyrere. Kom jeg på en veldig lettis historie, for jeg dro på fermenteringstur til Salvador. Da var det en aromatisk omvisning. 10 gram vulkansk bønne fra Pacaya. Håndsverkvernet 6 måneders latryksfermentert. Sifonbrygget med ekstra trang passasje. Og da blir det 178 kroner. Eller 0,0024 bitcoin.